Men jeg var jo veldig glad i samfunnsfagslæreren min på videregående, Tore Marius Løiten. Han hadde en helt egen evne til å begeistre. Altså han elsket faget sitt så mye at han klarte å få den begeistringen over til, i hvert fall til meg, og til veldig mange andre, vet jeg. Så hans interesse for sitt eget fag smittet, han fikk det over til andre. Det en enestående evne, synes jeg. Han fikk folk til å like å snakke om Versailles-freden når du 16 år. Det liksom ikke gitt, da. Tørre ting ble veldig morsomt når vi hadde han. Så han husker jeg veldig godt. Og det var han som gjorde at jeg valgte å studere statsvitenskap senere. Jeg var en litt sånn, jeg var egentlig veldig skoleflink, og så var jeg en periode hvor jeg skulle prøve å tøffe meg litt. Så han hadde et sånt møte med meg og mamma og pappa, hvor han sa sånn at jeg vet jo at du egentlig ikke sånn bøllete. Jeg drev og hadde sånn periode med frikskjerf og sånn. Så var jeg jo egentlig bare veldig forsiktig, litt sånn med bevreleppe innerst inne. Jeg husker at han sa at han syntes ikke var noe særlig, at han ikke likte den versjonen av meg. Og jeg likte han så godt som lærer at jeg tok det faktisk til meg, og dette hadde jo mamma og pappa sagt i evigheter. Men de gadde jeg jo ikke å høre på. Men han gadde jeg faktisk å høre på. Jeg husker jo norsktimene fra ungdomsskolen ganske godt, fordi vi hadde en veldig gammeldags frøken som var nok så streng. Jeg vet at mange synes hun var for streng da. Jeg veldig glad nå i voksenalderen for at hun var det. For hun, det var gammeldags pugg. Og det gjør at jeg kan vilkårskonjunksjoner og sånn fortsatt, dersom vi så frem til fall når og med mindre uten bare. Jeg bruker det ofte. Jeg ser jo nå at det har noe for seg. At det heter fordel og ulempe. For det går an å si at ikke fordel og bakdel, ikke sant? For dette min bakdel, og det min ulempe. Det sånne ting som jeg merker at jeg går, hvis noen sier bakdel, så må jeg si sånn, dette min bakdel, og det min. Sånn visker det til meg selv. Det er jo de som bygger landet. Vi andre driver jo bare med tull. Det er ingen andre yrker som teller, tenker jeg. Jeg driver i hvert fall bare, teller i hvert fall ikke. Det aller, aller viktigste er jo at du har mennesker som engasjerer deg i våre barn, og engasjerer deg i våre barn. Jeg kan ikke snakke dårlig norsk foran masse lærere. Engasjerer seg i våre barn, sånn at de har lyst til å lære ting, sånn at de har lyst til å gå på skole, og lyst til å ta seg jobb, og lyst til å være med og bygge landet videre. At de får andre mennesker til å bli bedre mennesker, til å bli smartere mennesker. Det er jo alltid bra at man får andre til å bli smartere.